kjent for med han da, så du må klatre over. Skal ned på isen, men ikke ta for langt over. Forsiktig nå. Ja, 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 ja. Forsiktig, feil. Ja, sånn ja. Forsiktig. Bare kom med info. What you gonna do? You gonna hold your hands up there? Yeah. You're just gonna lay down like you just playing on your bed. Yeah. Okay. Tonight. Yeah. Just. Are you ready now? Yeah, wait, wait a little bit. Okay. Are you playing now? You must watch out for me. This here is not for you. Okay. We're gonna do this here. At least one of us sit on. If you do it. Eller, jo, har jo sagt allerede at han er jævlig ikke, han tør ikke å gå godt med. Nei, jeg sliter med nakken. Men det er ikke noe tvang her. Du bestemmer selv. Men det er rett og slett, are you a man? Du har nå 30 sekunder fra nå. Du bestemmer deg. Får ikke jeg se? Nei. Nei. Du skal stå på meg. Jeg skal hoppe. Du skal bare legge deg frem her. Så færre du utover. Uten bind, med bind på øynene. Ja, for det trykker jeg på. Du har 30 sekunder fra nå. Ta tid da. Ja, du må jo bare gjøre det da. Men... Oi, oi, oi! Da hold frem til han skal hoppe da. Count from 3, 2, 1. Nei. Får ikke jeg se? Nei. Du bare lener deg frem. Faen jævlig. 25 sekunder igjen. Hva faen skulle ha skjedd da, du?